En stadig mer populær idrett på Sunnmøre er golf, og i dag har vi tatt turen til Solnør gård for å møte de folka som beviser at idrettsgleden aldri forsvinner. Hullar du toget, nesten? I dag så er det jo flaggturnering, og alle har fått utdelt et flagg og med tildelte slag. Så i dag er det viktig å telle riktig. Så, klar, lykke til. De ringte. Hver torsdag så møtes seniorgolfene i Ålesund Golfklubb for turnering og sosialt fellesskap. I disse koronatider så er det jo litt spesielt da, fordi at vi kan ikke samles på terrassen etter runder med premieutdeling og slike ting, slik som vi har vært vant til tidligere år. Men likevel så har vi det kjempeartig i lag og koselig. Hvor lenge du har vært entusiastisk golfer? Det må ikke. De siste 10 årene i alle fall har jeg vært entusiastisk, men jeg var vel medlem i 93, tenker jeg. Og det har jeg aldri angret på. Spesielt nå i det siste har han betytt veldig mye for meg, fordi min mann han fikk det dessverre Alzheimer, og nå er han på et hjem, og det ble veldig ensomt hjemme. Og da har det vært veldig godt å ha golfen og gå til å møte gode venner på, og få opp humøret og ikke minst trimme. Når jeg tar på det andre slag, så slår jeg nå mitt tredje slag. Og dette er mine to verste hull, for de er veldig lange. Og så slo jeg feil, så jeg fikk topp score. Jeg har fått topp antall på første hullet. Og nå ser det ikke så bra ut på dette her, men jeg skal ta det igjen. Jeg gleder meg av å komme ut og snakke med folk og få litt motion og frisk luft. Ja. Ja. Og det betyr veldig mye for både deg og meg, siden vi har syke ektefeller. Ja. Og komme litt ut og sammen med andre som har samme gleden som oss. Det er et langt friminutt. Ja, det er. Det er det. Hvor interessen for golfsporten startet for deg? Ja, det skal jeg si deg. Det var en han som grunnla dette her, en stein midtet. Han gikk her og sa det at det var ingen fra Skøye som var medlem her, så nå må du melde deg inn. Men jeg meldte meg inn, vi gikk 3 år før jeg torde meg bort på banen, for jeg tenkte det at jeg skal ikke ødelegge noe for noen. Men så fikk jeg se at det var ikke alle som treffte ballen. Og da tenkte jeg at det klarer jeg også. Du treffer gode folk her, koselige og ja, fremover. Så tenkte jeg at jeg håper helse holder, så skal jeg få sette til det i alle fall 90 og spille golf. For nå er jeg nå i 85, og det ser nå bra ut. For de fleste av oss så tror jeg det er det sosiale som er viktigst. Ja, å møte folk som du kjenner godt og som du har vært sammen med i mange, mange år. Og så har vi av og til en bra runde, og så er det om å gjøre ikke bli for sur når du har en dårlig runde. Viktig. Veldig mye nye bekjennskaper for oss på golfen, og det betyr veldig mye i pensjonstiden sin. Og holdes aktiv. Så seniorgolf og seniordans er en glimrende aktivitet. Thank you.